Flere partier gikk til valg på å bekjempe ungdomskriminalitet og kriminelle gjenger, og mange frykter at all volden vi har sett i Sverige i det siste kan sige over grensa hit. Nå svikter Høyre velgerne i Oslo på dette området, mener Arbeiderpartiet. I opposisjon lovet Høyre 75 millioner kroner til å bekjempe ungdomskriminalitet. I budsjettet for neste år bevilger de 10% av den summen. En valgkampbløff, sier dere til VG, Hadia Tajik. Du er justispolitisk talsperson for Arbeiderpartiet. Trodde du alle pengene skulle komme med en gang? Jeg hadde i hvert fall forventet at det ville ligge et vesentlig løft her. Så jeg ble litt overrasket. De hadde holdt ganske høy profil, de hadde lovt mye penger, de hadde lovt målrettet tiltak. Og jeg må innrømme at jeg tenkte at ok, hvis de vinner i Oslo, så kan det i hvert fall være at de blir en god samarbeidspartner for oss, for vi må jo jobbe i lag, nasjonalt og lokalt, for å kunne klare å forebygge og bekjempe den voksende ungdomskriminaliteten. Og da blir jeg veldig skuffet når jeg ser at de bare har levert på en tiendedel av valgkampløftet sitt i det første budsjettet, når det er snakk om ungdomskriminalitet. De tar til og med penger ifra arbeidet mot sosial kontroll og vold mot kvinner for å finansiere deler av den satsingen mot ungdomskriminalitet. Og når vi da samtidig ser at de har satt av betydelig beløp til å kutte i eiendomsskatten, altså nesten 40 ganger mer til å kutte i eiendomsskatten enn det de har satt av penger til ungdomskriminalitet, så tenker jeg at ok, nå fikk de jo sjansen da til å prioritere mellom velferd og skattekutt, og så velger jeg Høyre igjen skattekutt. Vi lar de skattekuttene ligge litt her, Klas Olberg, du er byrådsleder i Oslo for Høyre. Hva var det valgkampløftet verdt da, hvis bare en tidel kom gjennom? Du, det har vært veldig mye, fordi det Arbeiderpartiet sier her, det stemmer jo rett og slett ikke. Vi har gjennomført mange satsinger allerede. Vi har for eksempel foreslått å styrke exit-programmer, altså avhopperprogrammer, som gjør at det er mulig å komme seg ut av kriminalitet, gjort de varige. Det var bare forsøksordninger før. Vi har styrket skolehelsetjenesten med 40 årsverk, og det er forebyggende, fordi det også dreier seg om psykisk helsehjelp. Det hjelper psykologer, sosionomer. Vi har også styrket innholdet i de som kalles ungdomsstraff, sånn at de får et reelt innhold i Oslo. Det hadde de ikke før. Vi har gjort en mengde grep. Og så er det viktig, det andre som er viktig å huske på, er at da vi la frem budsjettet, så hadde vi styrt Oslo i 3 uker. Og mange av de grepene vi lovte i valgkampen, de skal vi bruke litt tid på å utforme sånn at de treffer riktig. Vi har for eksempel sagt at vi skal innføre en ordning som gjør at alle barn, uavhengig av foreldrenes inntekt, kan delta på fritidsaktiviteter. Det er et stort problem i Oslo, og den skal vi utforme i løpet av 2024. Men bare for å skjønne, hva er denne potten? Og hva er det, det er vel forskjellige tiltak dere snakker om da, eller hva er det disse 75 millioner, hva er det det er? Og Arbeiderpartiet har det fra, altså, vi har sagt vi skal bruke minst 75 millioner kroner på dette, og jeg er ganske sikker på at vi kommer til å bruke god del mer enn det i løpet av de 4 årene. Men husk på at valgløftet gjaldt for 4 år. Og så er det jo litt typisk da at Arbeiderpartiet i en tid hvor folk har veldig dårlig råd, synes det er dumt og uheldig at vi bruker penger på å redusere eiendomsskatten. Da var det inn på skatten igjen. Ok, la oss si at den er kvittert ut. Men hvordan regner dere, Tajik? Hva er forebyggende og hva er ikke forebyggende av det som dere har listet opp? Altså, vi har jo bare tatt utgangspunkt i det de selv har sagt. De la frem en 10-punktsplan. De sa de skulle finansiere den med 75 millioner kroner. Så har vi sett på hva har de finansiert da. Og av den 10-punktsplanen så har de da finansiert tiltak som tilsvarer 7,5 millioner kroner, blant annet Exit-ordningen som Erik Lars Solberg her refererer til, en ordning som bidrar til å få unge mennesker ut av kriminalitet. Så alt det han nevnte nå var innenfor de 10 punktene, bare sånn at vi skal skjønne hva som er hva her? Ja, det de har lansert som sin 10-punktsplan, det har de finansiert med 7,5 millioner kroner når vi ser på deres eget budsjett. Og det som skuffer meg er jo nettopp det at for eiendomsskatten så har de en plan. De sier at dette skal de få til i løpet av 4 år. De har fått til et massivt kutt i eiendomsskatten. Skal vi diskutere eiendomsskatten, eller skal vi diskutere forebygging av vold? Det er ganske viktig, fordi det viser forskjellen i prioritering. De kunne velge, de valgte eiendomsskatt i stedet for å forebygge ungdomskriminalitet med de kreftene som faktisk... Ja, men det stemmer jo, det er et faktum. Dere bruker nesten 300 millioner kroner på å kutte i eiendomsskatten, men dere bruker 7,5 millioner kroner. Få høre planen da. Og det er helt riktig at vi skal fjerne eiendomsskatten på folks hjem i løpet av 4 år. Vi skal også opprette en ordning som vi forplikter oss til å bruke minst 100 millioner kroner på, for at barn fra uansett hva foreldrene tjener skal kunne delta på fritidsaktiviteter. Vi har sagt at vi skal styrke skolen, det gjør vi med 100 millioner kroner i dette budsjettet. Så vi har veldig mange grep som gjør at barn og unge får en bedre start i livet, og også som er rettet mot de som er men, i farsolen. Men var det en del av de 10 punktene, eller lister du nå opp andre ting som var utenfor? For eksempel en del av de 10 punktene var at vi skulle sørge for at skolene kunne holde åpne på kveldstid. Det er noen skoler i Oslo som har gjort det med veldig god suksess. Vi vil gjerne at flere skoler skal kunne gjøre det. Så klart, når du styrker skoleøkonomien, så får flere skoler mulighet til å holde åpent. Men det som er litt alvorlig nå, og som jeg egentlig hadde håpet at vi kunne ha en diskusjon om hvordan vi kan løse utfordringene, Arbeiderpartiet styrer Norge,
Høyre styrer sammen med Oslo, sammen med Venstre og andre partier. Da kunne Arbeiderpartiet sørget for at det ble nok politifolk til å bekjempe ungdomskriminaliteten. I stedet så har det blitt 90 færre politifolk fram til 1. oktober i år. Og med det budsjettet som ligger i Stortinget nå, så ligger det an til at det blir en ytterligere reduksjon på omtrent det samme. Og det er en situasjon hvor det er veldig mye ungdomskriminalitet, og politiet i Oslo er i en veldig vanskelig ressurssituasjon. Så vi skal jobbe med forebygging, vi skal sørge for å gjennomføre de tiltakene vi har lovet, men vi skal gjøre det på en måte som gjør at de treffer. Da var det det samarbeidet du var inne på, Tajik. Ja, vi vil veldig gjerne ha mer politi, både i Oslo og i resten av landet. Nå får vi nye løfter om at det kommer mer penger til forebygging, så får vi se om det stemmer. Men dere vil ha mer politi, men bestemmer ikke dere hvor mye politi som skal være hvor? Så er det sånn at politibudsjettene, de har økt med 3 milliarder kroner mer hvert eneste år etter at Arbeiderpartiet og Senterpartiet overtok regjeringsmakten fra Høyre. Altså 3 milliarder kroner mer hvert eneste år. Så er det tøft i alle de offentlige etatene. Alle de offentlige etatene, inkludert politiet, opplever at dyrtider treffer de, og det er klart at politiet som den viktigste delen av den sivile beredskapen også opplever at sikkerhetssituasjonen er ganske krevende, og at de har mye å gjøre. Likevel har vi satt av en egen pott til Oslo-politiet for å bekjempe gjengkriminalitet særskilt. Vi har opprettet politipost på Mortensrud for å ha lokal tilstedeværelse i et område der det er viktig at man bygger relasjoner. Der har Høyre derimot, gjentatte ganger, når de har sådd i posisjon, kutta og kutta og kutta. De kaller det en effektiviseringsreform. Okay, jeg skjønner. Dette ble mange debatter på en gang. Tida løper fort her, men Hadia Tajik, bare for å skjønne dette. De tiltakene som ble listet opp, er dere egentlig enige i dem, men bare at dere skulle ønske at dere gikk fortere, eller er dere uenige i prioriteringen innenfor akkurat dette feltet? Når det gjelder ungdomskriminalitet, så er Arbeiderpartiet for det som Høyre nå har foreslått lokalt. Vi er bare veldig skuffet over at de går med så små museskritt i et område som krever krafttak. Nå har Politiets Fellesforbund vært veldig tydelig på at vi nærmer oss det de kaller svenske tilstander. De sier at vi ligger 10 år bak Sverige i utvikling. Det er en ganske alvorlig beskjed å få. Den tilbakemeldingen tar Arbeiderpartiet i regjering veldig alvorlig, og derfor prioriterer vi politiet i det som er ganske stramme budsjetter. Og derfor blir vi også skuffet når Høyre ikke prioriterer det lokale forebyggende arbeidet, som er deres bord nå. Vi prioriterer det lokale forebyggende arbeidet, og noen av ordningene skal vi utforme sånn at de treffer godt, og da skal de gjennomføres og utformes i løpet av neste år. Men det som er problemet, er at jeg opplever at Arbeiderpartiet er mest opptatt av å drive en sånn politisk debatt hvor man liksom slår hverandre i hodet med at man ikke, hvor man liksom hele tiden kritiserer hverandre, i stedet for å ta den muligheten vi har. Dere styrer landet, dere kan få til en reell økning av politiinnsatsen i Oslo, og det trengs. Det har altså blitt færre politifolk det siste året, og det ligger an til å bli færre neste år. Og vi skal virkelig gjøre jobben når det gjelder forebygging. Og hvis vi kunne jobbe sammen, i stedet for å liksom kritisere hverandre for at det ikke er noe gjennomført på 3 uker, så kanskje vi kunne oppnå noe. Og la oss slutte med den der politikerkjeklingen, som jeg synes du driver alt for mye med. Det er helt enig. Ja, her fikk du en utstrakt hånd, Hadia Tajik. Jeg vil veldig, veldig gjerne samarbeide. Men det er også sånn at nå Høyre bedt om makt, og så har de fått makt, og da må de tåle å bli stilt til ansvar for det de gjør og det de ikke gjør. Og lokalt har de ikke levert det de har lovt på forebyggende arbeid på ungdomskriminalitet. Det er Arbeiderpartiet opptatt av, at vi gjerne skal få til et samarbeid på veien videre. Vi har styrt i 4 uker, og vi kommer til å følge opp bra, og så håper jeg Arbeiderpartiet begynner å gjøre noe med politiets ressurssituasjon i Oslo. Det er deilig. Vi kan bringe folk sammen, dere. Takk skal dere ha, Hadia Tajik fra Arbeiderpartiet og Eirik La Solberg fra Høyre.